Jeg heter Eva, og jeg prest her i Skøyen. Og nå har vi endelig fått litt informasjon om hvordan vi kan gjøre det på julaften med gudstjenester. Så nå skal dere få høre det. Ja, det blir åpen kirke her i Skøyen kirke fra klokken 11 på formiddagen. Så da er det åpent kirkerom med mulighet til å komme og tenne lys og sitte for en stille stund. Og første arrangement blir ute her klokken 13. Så da blir det bålpanne her ute ved stallen, og vi kan ha inntil 200 som kommer og er med på utegudstjeneste. Det blir en minigudstjeneste på ca. 20 minutter. Og så klokken 14 blir det strømmet gudstjeneste på Facebook. Den skjer fra inne i kirkerommet. Og så blir det igjen en liten samling her ved stallen klokken 16. Der blir det mulighet for flere å komme. Nå sa jo jeg at jeg heter Eva, men sognepresten som står her, hun har et fornavn, og første bokstav i hennes fornavn, det er dagens bokstav i julenøttene.